Nei, jeg er heller ikke Hannah Montana. Jeg lover. Nå blir skuffet. Jeg er ikke Best of Both Worlds eller Carl Sing. Ja. Det er faktisk noe du bare sier. Så det stakkars ungene på barneskolen har måttet ha med som gymlærer og mattelærer og alt mulig rart, egentlig. I dag i gymmet så skal du spille Minecraft. Oh, yes. Mens du har snakket da, så har jeg tegnet Pikachu utifra hukommelsen. Oi. Det ble ikke særlig bra. Jeg har jo aldri vært noen sånne Pokémon-fan, egentlig. Eneste jeg assosierer med Pokémon er dere fryktelige TV-serien som gikk. Og det hater jeg overalt i verden. Åh. Bare skryt alt du kan, liksom, om at ja, jeg har gjort det, og så har jeg gjort det, og så har jeg gjort det, og ja. Ah, ok. Hvor mange verdensrekorder har du og sånt, liksom? Bare 14, dessverre. Jeg jobber med den nummer 15, men det tar litt tid. På en av de første videoene jeg la ut, så hadde Adexio kommentert at «Hei, jeg har veldig lyst til å snakke med deg», eller noe sånt der. «Jeg tror at du kan bli med i CUK», eller noe sånt der. Og jeg bare «Hæ? Hvem er det personen her, og hva er CUK for noe?» Og den første samtalen med Adexio var super klein, fordi at jeg tørte ikke å snakke. Så jeg bare «Ok, jeg må kjøpe med Minecraft i sånn skikkelig versjon, sånn at jeg faktisk kan bruke multiplayer», men for frem til da, så hadde jeg en cracka versjon til Minecraft. Oi, oi, oi. Men ordet crack har tydeligvis noe å gjøre med narkotika. Ja. Yes. Oi, oi, oi. Tar med Silgur crack. Er dere skuffet over meg? Jeg er mer skuffet for navnet min. Ja. Og da har jeg fått spørsmål. Hilde, driver du på med porno? Ja, ja, selvfølgelig er det det jeg skal spille inn. Og han bare sto der og gapet og skyket rart på meg, liksom.